Nå skal det jo sies da at tittelen var vel på nærmest oppgitt emne. Og som en kollega sa når jeg sa at jeg skulle snakke om liten, men stor likevel, og så blir det nok litt av hvert jeg skal snakke om da. Så repliserte han at det er jo ikke alltid størrelsen det kommer an på. Og så kan man jo si det at Helse Midt-Norge, jeg regner jo Helse Midt-Norge som en egentlig stor organisasjon. Jeg regner Helse Midt-Norge som en viktig organisasjon i Helse-Norge, i spesialisthelse-Norge. Men Helse Midt-Norge er bare 14% av Norge når det gjelder spesialisthelsetjeneste. Så hvis vi beveger oss til Midt-Norge og ser på Helse Nord-Trøndelag, så er dere 20% av Helse Midt-Norge. Så dere er relativt sett større. Sånn at det ikke alltid at man skal la seg lure av tall. Helse Nord-Trøndelag er stor, er viktig for Helse Midt-Norge, og hvis ikke dere lykkes i Helse Nord-Trøndelag, så lykkes vi heller ikke i Midt-Norge. Og vi lykkes ikke med vårt regionale prosjekt uten at dere lykkes, og selvfølgelig, dere er jo da ekstremt viktige, for dere er de lederne som jobber ute i organisasjonen. Når jeg var nyutdannet, så tror jeg at jeg hadde litt sånn om ledelse. Og det er selvfølgelig når du kommer ut fra utdanning og ikke har hatt så mange ledere, så tenker du at ledelse kan ikke være så viktig. Etter hvert som du kommer deg ut i arbeidslivet, så ser du etter hvert at ledelse er viktig. Ledelse er utrolig viktig for å få folk med seg til å nå mål. Sant? Det handler om folk. Og det handler om mål, og det handler om å endre en organisasjon. Og hvis dere skal endre Helse Nord-Trøndelag, så må dere få folk med dere, og dere må ha klare mål. Og det er dere som er ute og på en måte gjør den jobben. Så tenkte jeg å snakke litt om, jeg begynner med visjonen til Helse Midt-Norge, på lag med deg for helsa di. Det er egentlig den nynorske utgaven. Jeg liker den bedre enn bokmålsutgaven som heter «På lag med deg for din helse». Det høres litt sånn dansk ut. Og så har jeg tatt med et bilde av et globalt helsebilde. Fordi at jeg tror og er helt overbevist om at mange av dere som sitter her, og mange av dem som jobber i Helse Nord-Trøndelag, har også et brennende engasjement for global helse. Og som på en måte ser helse mer enn bare Nord-Trøndelag, og ser helse mer enn bare Midt-Norge, og ser helse mer enn bare Norge, men ser også på det globale perspektivet. Og det tror jeg er viktig. Jeg hadde nylig en amerikansk professor, han var født i Pakistan, så han var litt engstelig nå. Han sa han var det 3 millioner muslimer i USA. Og han var hverken hvit, sa han, eller... Og han var muslim, og han var fra Pakistan, så han var litt skeptisk til fremtiden. Men han sa at han har prosjekt over hele verden, og så spurte han meg, kunne jeg gi en forklaring på hvorfor norsk helsepersonell var så opptatt med å jobbe i ulike land i verden for å bistå i et mer sånn globalt helseperspektiv. Så kunne jeg, vet ikke om jeg kunne gi en, for han sa at dere har jo ikke vært koloniherrer, og dere har heller ikke noen naboer som er fattige. Hvorfor er det så stort engasjement? Og så vet jeg ikke om det er riktig eller feil, men jeg synes det var noe sånn verdt å tenke over. Og så er det jo sånn da, at Nord-Trøndelag er jo egentlig også global. Og det, sant? Fordi helseundersøkelsen i Nord-Trøndelag, den er en global størrelse. Sånn at dere på en måte, og nordtrønderne, har jo bidratt med mye kunnskap som kommer den globale helseperspektivet til gode. Sånn at sånn sett så passer også bildet med Nord-Trøndelag. Og så skal dere jo nå da, siden dette er også litt sånn med utdanning og global helse, så er det jo snakk om at kanskje også Nord-Trøndelag skal bli et sted for utdanning av medisinere, legeutdanning i Levanger. Det blir også spennende. Når jeg begynte som direktør for 1,5 år siden, så hadde jeg med dette bildet på alle presentasjoner. Verdiene til Helse Midt-Norge, verdiene til helseforetakene våre. Og som jeg føler er godt forankret i de nordtrønderske verdiene også. Trygghet, respekt og kvalitet. Og jeg tenker at det er viktig for oss at vi tidligvis stopper opp og tenker over de verdiene vi har.
og hvordan det vil være med og påvirke hverdagen vår I hvordan vi tenker når vi innretter jobben vår. Vi skal bidra til å gi en trygghet for befolkningen, for dere I Nord-Trøndelag, om at de skal få en god og likeverdig helsetjeneste. Vi skal møte de, både pasienter og pårørende, men også kollegaer med respekt, og vi skal ha en god kvalitet på de tjenestene vi holder på med. Og så det mye snakk, og dere ser jo, og jeg tror jo dere har opplevet mye større, eller en tøffere hverdag å være ledere ut I virksomheten, enn jeg som sitter litt sånn tilbaketrukken. Jeg får jo høre det at du alt for langt unna gulvet. Du vet ikke hva som skjer. Og det noe, sånn det å være leder, at du må ut og se hvordan tjenesten fungerer, men det helt klart at dere opplever nok skvisen på mange måter mellom det som kravene til det dere skal levere, og det som ressurstilgangen, ofte mye tøffere enn det vi gjør, jo høyere opp I systemet. Og dere har en tøff jobb, men så det på en måte en helt avgjørende jobb dere gjør. Og så tenker vi iblant, og vi tenker at alt var vel så mye bedre før I helsetjenesten. Første gangen jeg kom I avisa som nyutdannet, så var jeg sånn helsides bilde I adresseavisa. Jeg var sammen med en pasient. Han fikk bilde I avisa fordi han hadde logget på St. Olavs hospital I ett år I påvente av sykehjemsplass. Så det passerte ettårsgrensen. Og hvis vi går tilbake til 90-tallet, så det utrolig mange oppslag om en helsetjeneste og en spesialisthelsetjeneste som strevde. Og det var ikke noe unntak, tror jeg, I Nord-Trøndelag. Det hadde sine utfordringer. Her ser du et oppslag om at 28.845 nordtrøndere I sykehuskø. Vet dere hvor mange som var I sykehuskø? Dette var april 2016, tilsvarende. Nei, det 4.360 nordtrøndere I kø I 2016. Så det helt klart at det var store utfordringer utover på 90-tallet I hvordan vi skulle på en måte skape en god spesialisthelsetjeneste. Det var oppslag med at 1 av 10 lå I korridor. Og så sier jeg ikke at korridorpasientene borte, og dere har vel fortsatt utfordringer I Nord-Trøndelag med korridorpasienter. Men totalt I Helse Midt-Norge nå så ligger vi jo lavest I landet på korridorpasienter, og langt unna det tallet på 10% som en del opplevde tidvis. Og derfor så tror jeg, særlig for dere som ledere, og som sitter I en ganske tøff hverdag, og som føler at dere kanskje ikke strekker til alltid, så tror jeg det viktig det som jeg tror jeg også snakket litt om til dere I fjor, det der om å se seg litt I bakspeilet og se hvor var vi tilbake I tid, og hvor vi kommet I dag. Og her viser ventetid. Altså vi tilbake I 2002 så hadde vi ventetid på nesten 300, gjennomsnittlig ventetid på 300 dager. I fjor så var vi lavest I landet med 58 dager. Det har skjedd mye I løpet av disse årene, når det gjelder ventetid. Og Nord-Trøndelag, dere har også levert. Det var gjennom årene, nå har vi beveget oss mot at det har vært en variasjon mellom Helse Møre og Romsdal, St. Olavs hospital og Helse Nord-Trøndelag I ventetider. Hvis dere ser på de siste tallene, så ligger de nå opp av hverandre. Altså det den, vi har kommet ned, og det synes jeg også ganske bra, at vi har en likeverdig ventetidssituasjon I hele Midt-Norge. Fristbrudd, her en fra 2009 til 2016. Helse Nord-Trøndelag, dere var jo de første som kunne feire null fristbrudd I vår region, og det var nesten I landet, at Nord-Trøndelag var først ute. Så var noen som sa det, fordi at når St. Olav kom og hadde en passerte null fristbrudd en måned, så var det kake til alle ansatte. Så var det noen I Nord-Trøndelag som tenkte at den kaka burde vi ha fått. Men dere hadde grunn til å feire, for dere var før ute enn St. Olav. Dette betyr jo mye for pasientene. Altså den jobben dere har gjort med å komme hit, har mye å si for pasientene og befolkningen I Nord-Trøndelag. Pasientopplevd kvalitet.
Og jeg kan jo se Helse Midt-Norge med de tre helsesykehusforetakene, St. Olavs hospital, Helse Nord-Trøndelag og Helse Møre og Romsdal. Og pasientopplevd kvalitet, det er jo brukernes opplevelse når de er i kontakt med spesialisthelsetjenesten. Dette ville vært hvis SAS hadde vist sine tall fra hvis passasjerene til SAS hadde vært mest fornøyd, så jeg helt sikker på at de ville ha sånne helsidige annonser i avisene og fortelle at våre passasjerer mest fornøyd. Og vi ligger i Midt-Norge, så har vi de mest fornøyde pasientene i Norge. Det er også viktig å ta med seg sant, når man sitter i hverdagen og vite at til tross for, og det hender jo at vi har våre utfordringer i Midt-Norge, man skal ikke skjule de, så er helsepersonell i Midt-Norge utrolig profesjonell. At de kan stå i uenigheter, man kan stå i diskusjoner, men samtidig så leverer man et veldig godt produkt til pasientene. Og pasientene er veldig godt fornøyd med den tjenesten de får. Og så ser vi at det er litt sånn forskjell. Det er jo ikke rart at St. Olav skårer signifikant høyere på standard, som har et helt nytt sykehus. Men på de andre faktorene så ser vi det. Møre og Romsdal skiller seg også på standard. Det tror jeg Molde sykehus som spesielt slår negativt ut. Men den pasientopplevde kvaliteten, den er gjennomgående god. Og så er jo en av de grunnene til at vi ikke bruker det kanskje og går ut og sånn, er jo at vi vet at enkelte pasienter har ikke den opplevelsen. Og sånn vil det alltid være. Og så må vi jobbe selvfølgelig for at alle pasienter skal ha det, men det store, store, store flertallet av våre pasienter har en høy selvopplevd kvalitet i møte med spesialisthelsetjenesten. Og Nord-Trøndelag, som sagt, er på linje med de andre helseforetakene i Midt-Norge, og Midt-Norge er på en måte best i landet på det. Vi gjennomfører jo en arbeidsmiljøundersøkelse annet hvert år har gjort nå, siste 2014-2016. Og så jobber vi nå med å utarbeide en helt ny arbeidsmiljøundersøkelse som er koblet også opp mot pasientsikkerhet og HMS. Sånn at den pasient-arbeidsmiljøundersøkelsen dere opplevde i 2016, det er den siste av den typen, og så kommer det en endring. Det blir ikke noen sånn stor endring, men det var fordi at vi opplevde at vi hadde flere spørreundersøkelser som var litt i samme gata, og så fant man ut at det er bedre å samle det i én undersøkelse. Men hvis vi ser på arbeidsmiljøundersøkelsen i 2016, de øverste er samlet hele Midt-Norge, sant? Og igjen, arbeidsmiljø kan gjennomsnittlig være godt, og det kan være en god temperaturmål på en organisasjon som helhet, men så vet dere at det ikke er sånn på alle enheter. Noen plasser så er arbeidsmiljøet dårlig, det må vi huske på. Sant? Sånn at dette er på en måte den overordnede temperaturen på hele organisasjonen. Og vi har en positiv utfordring på 21 av 23 parametre i den arbeidsmiljøundersøkelsen. Vi ser at vi strever litt med områder med utfordringer som vi skårer lavt på. Arbeidsbelastning, ja, det er en tøff arbeidsbelastning som mange opplever. Og egenkontroll. Og så ligger det vel kanskje litt til den jobben vi gjør i helsetjenesten, og sånn som vi er organisert og jobber, at det er kanskje å forvente at egenkontrollen ikke er så høy som på en del andre områder. Ser vi på arbeidsglede, så skårer vi høyt på arbeidsglede. Og det er viktig også, for tidligvis så kan man få inntrykk av at arbeidsgleden ikke er høy i spesialisthelsetjenesten. Her skårer vi høyt alle våre helseforetak. Og så ser vi at av sykehusforetakene så er den høyeste arbeidsgleden i skår i Helse Nord-Trøndelag. Og det er jo positivt å ta med seg. At det er en høy arbeidsglede, for det er helt klart at arbeidsglede er viktig for arbeidsmiljøet, og det gjenspeiler jo litt arbeidsmiljøet når det er høy arbeidsglede. Økonomisk. Og så ser jo det veldig bra at her har jo økonomien i Midt-Norge, nå tok jeg ikke tallet fra Nord-Trøndelag, jeg skal heller si, men etter noen år så begynte jo økonomien å bedre seg for helheten i Helse Midt-Norge.
og vi har produsert ganske sånn gode tall. De positive tallene her er jo ikke fordi at det er en eier som skal ta utbytte. De positive tallene er jo skapt for at vi skal kunne investere i nytt utstyr, i nye bygg, og bruke det på kompetanseutvikling, og på bruke det til å utvikle helsetjenesten. Og så ser vi at, og så vet vi at vi i 2016, delvis så ble det et godt resultat på grunn av en del utsatte ting, men mens vi ser til Helse Nord-Trøndelag, så vet dere, og det har sikkert vært snakket om før i dag, at det skjedde noe i løpet av 2016, hvor tallene begynte å gå i feil retning. Og så, hvis du ser på sånn tall over tid, så er det nok ikke nødvendigvis at det skjedde i 2016, at det begynte å gå i en retning hvor dere brukte, jeg tror i fjor, hvis jeg ikke husker feil, så brukte dere. Dere har jo sparepenger. Dere har jo hatt ganske sånn stålkontroll på økonomi gjennom mange år Helse Nord-Trøndelag. Sånn at man hadde på en måte penger i banken i helseforetaket. For å si det sånn, det er ikke så mange helseforetak. Vi er jo ikke så mange sykehusforetak, men det var på en måte Helse Nord-Trøndelag som hadde penger i banken. Og det er jo viktig når man skal gjøre store investeringer, siden det å ha likviditet, som det heter, og ha muligheter til å gjøre investeringer når man får lov å frigjøre av denne regionale likviditeten til å gjøre investeringer. Men i fjor så brukte dere 50 millioner av sparepengene ekstra, og gikk av det dere hadde i banken, så gikk dere fra 130 til 80 millioner. Og dere har på en måte avsluttet 16 med en ganske sånn stor hastighet når det gjelder økonomi. Det betyr at dere har en utfordring, og dere har det helt sikkert snakket om. Og så er jeg helt sikker på at det klarer dere å snu. Altså den utfordringen klarer dere sammen å ta. Når dere på en måte får jobba sammen rundt det. Men det er helt klart at vi er avhengige av, for vi skal gjøre store investeringer i helseforetaket. Vi har jo helseplattformen. Vi skal få et nytt IKT-system. Og nå har jeg ikke tatt med masse bilder om det, for det kunne jeg snakket lenge om. Det at vi skal få et nytt journalsystem. Vi leverer ut på fredag, så kommer vi til å sende ut konkurransegrunnlaget til de som er prekvalifisert til å jobbe med det. Og da skal vi få en pasientjournal som er den samme i spesialisthelsetjenesten, som er hos fastlegene og som er i kommunehelsetjenesten. Det gir oss en helt unik mulighet til samhandling, men det er en stor investering vi skal gjøre på IKT-fronten. Og det er selvfølgelig et prosjekt, ikke uten risiko. Så vi jobber ganske mye med å minimalisere risikoen på det store prosjektet. Men hvis vi skal klare det, så er det at vi må nødt til å løfte det med å ha økonomisk handlingsrom til å gjøre det. Så tenker jeg sånn, jeg skal prøve å unngå å bruke all tida, for jeg vil gjerne ha litt sånn kommentarer fra dere etterpå. Da må dere ha muligheten til å kaste dere over meg og fortelle meg hva jeg burde ha sagt, og hva jeg eventuelt sier som dere er uenige i. For det er også viktig for meg. Jeg er jo litt vant nå til å få passet mitt påskrevet. Jeg så det var en i jeg bruker ikke å lese det som står i kommentarfeltene i avisene, for det er en del som skriver på det, men det var et som jeg synes egentlig var, jeg kom sånn tilfeldigvis over det, jeg skrev en kronikk i Dagens Medisin, og da var det en som hadde skrevet under at Slørdal har troverdighet som en nigeriansk telefonseller. Så vet dere det. Det er jo kanskje farlig å si sånt, men det er en del ting som sier, det må vi på en måte, det må du regne med når man stikker hodet sitt ut. Jeg stakk også hodet mitt ut i regiondebatten i Midt-Norge. Det gjør du heller ikke uten å få noen kakk, for å si det sånn. Men jeg snakket mye nå, økonomi er jo litt sånn overgangen til å si litt om utfordringene våre i helsetjenesten og i spesialisthelsetjenesten. Og det bildet her bruker jeg for å si noe om at en av de store utfordringene vi faktisk har i spesialisthelsetjenesten og i helsetjenesten generelt, det er å ta i bruk ny kunnskap. Altså det å ta ny kunnskap inn i tjenesten, vi tror at vi er veldig flinke på det. Og så gjøres det vitenskapelige studier, og så viser det at 35% av det vi gjør til pasientene er ikke i henhold til oppdatert medisinsk kunnskap.
Kanskje 10-15-20% av det vi gjør helt utdatert, og kanskje også skadelig i noen tilfeller. Sånn at det å få implementert kunnskap, det ikke lett. Sant? Og det gjenspiller nok også at vi en sektor som lite digitalisert. Sant? Med, tenk all den kunnskapen som genereres i medisin og helse, og hvor mye du skal kunne for å til enhver tid vite hva som riktig. Så det en kjempeutfordring. Her tror jeg helseplattformen kan bidra når vi får et journalsystem som også har beslutningsstøtte, og som har på en måte som kan hjelpe de som sitter og skal finne ut hva dette for noe, og skal finne riktig behandling, at man har tilgjengelig verktøy til enhver tid. Så har vi jo utfordring, og her vet jeg, det sikkert vært snakket mye om hos dere også, den variasjonen som finnes innenfor helsetjenesten i Norge, og det gjenspiller jo litt det samme, det der med å implementere kunnskap. Hvorfor er det så stor forskjell mellom operasjons... Her er jo ulike operasjonstyper, sånn at man varierer med en faktor på 2, 3, 4 mellom ulike sykehusnedslagsfelt. Og så vil man kunne si, skyldes det at befolkningen ulik i de ulike områdene, eller er det at vi har ulik medisinsk praksis? Og hvis vi har ulik medisinsk praksis, så må det jo bety at en av de områdene gjør feil. Og det betyr ikke at dem som opererer minst på en indikasjon nødvendigvis gjør det rette. Men det kan ikke være sånn at de som opererer veldig få skuldre eller knær eller hva det er, gjør noe som er feil hvis de som... Altså, du kan ikke være rett i begge tilfellene, så vi er nødt til å se på det. Og så gjøres det noe mye jobb på det. Og her tror jeg vi har Helse Midt-Norge leder nå et nasjonalt prosjekt på variasjon. Og så tror jeg den beste måten å jobbe med variasjon er at fagfolk setter seg ned sammen og ser på hva er praksisen vi gjør, og hva er best dokumentert, og hvordan skal vi gjøre dette. Så nå er det, jeg traff så vi tidligere fagdirektør Peppe Salvesen, som nå er gått tilbake til St. Olav, han har fortsatt et ansvar for sånne regionale pasientforløp, og sa at nå hadde de godkjent et regionalt pasientforløp for skulder og knær. Og da har man altså satt seg ned, også de private aktørene, og blitt enige om hvilke indikasjoner, hva skal man legge seg på i Midt-Norge. Og det er jo egentlig veldig spennende, fordi at her er det jo å jobbe med variasjon, det kan ikke skje på et administrativt nivå. Det er nødt til å skje ute i tjenestene blant fagfolk og bli enige om hva er den riktige praksis. Men det er helt klart at variasjon er en utfordring for oss. Og det er selvfølgelig en utfordring for pasientene, for gitt at de blir operert for noe de ikke burde bli operert for, og få komplikasjoner til det, så er jo det på en måte noe som egentlig helsetjenesten da har påført. En annen utfordring som jeg synes også er litt spennende på hvordan vi jobber, hvis vi ser på inni somatikken, så ser vi på hvor mange pasienter, og da viser det seg at 5% av pasientene får bruke ca. 50% av ressursene i somatikken, hvis vi ser ut fra DRG-poeng. Det betyr at vi har en liten pasientpopulasjon som bruker store ressurser. Og jeg skal komme tilbake, for mange plasser internasjonalt nå som har begynt å sette på det. Hvis vi kan gi disse pasientene bedre pasientforløp, være mer opptatt av hvordan kan disse pasientene, i stedet for kanskje tidligvis å gå inn og ut av sykehus, hvordan kan disse ivaretas på en bedre måte, sånn at de får et bedre pasientforløp, og sannsynligvis også til en mye bedre økonomi for helseforetakene. Og så må det være på en måte det faglige som driver oss til å se på det, den tingen. For jeg synes det, og det her er internasjonalt, 5% av pasientene får bruke ca. 50% av ressursene. Tar du 10% av pasientene, så får bruke de ca. 70% av ressursene i sykehusene. En annen utfordring, det her har jeg tatt et bilde av Bent Høie. Åpenhetskultur, et lederansvar. Da tenker jeg at det her er sånn som statsråden, han står jo iblant med pekefingeren til oss som er RHF-direktører og sier at her er jobben din. Gå ut og fortell dette budskapet.
Det kommer jo veldig mye opp i forbindelse med legestreiken i høst også, at vi har en fryktkultur i sykehusene. Så er vel heller et bedre å kalle det en åpenhetskultur. Det ønsker vi, og det tror jeg dere som sitter her ønsker å bidra til, at vi har en åpenhetskultur. Det er viktig for arbeidsmiljøet, men det er også viktig for pasientsikkerheten. Fordi at åpenhetskultur har noe også med at du får en kultur for å melde feil. Altså det er lov å si fra om ting som ikke fungerer. Og hvis ikke du har en kultur hvor det er lov å si fra, så vil du på en måte ikke kunne jobbe med de ting du bør forbedre. Så det er veldig viktig, så det er viktig både for det HMS-perspektivet for de ansatte, og deres på en måte arbeidsglede og arbeidsmiljø, men det er også viktig for pasientene. Så her tror jeg vi har en jobb å gjøre i helsetjenesten, for vi har en tendens til at hvis det skjer feil, så blir vi veldig fokusert på enkeltindivid som gjør feil, i stedet for å se på organisasjonen. Hva har organisasjonen gjort egentlig? Hvordan kan vi forbedre organisasjonen i stedet for å gå på enkeltindivid? For når vi går på enkeltindivid, så er det enklere for alle oss andre, men det bedrer ikke organisasjonen. New Public Management. Det er jo mye snakk om den for tiden. Vårt forhatte styringsredskap, New Public Management, er avgått ved døden etter lengre tids sykdom. Du vil ikke bli savnet, alt for meget mistillit, kontroll og registrering på de offentlige ansattes vegne. Det sies jo mye om New Public Management, og jeg skal ta det inn i et litt annet perspektiv, fordi at det henger litt sammen med det vi så i sted. Vi så at vi hadde på 90-tallet en helsetjeneste hvor det var ventetider, økonomien. Jeg så et oppslag der direktøren på St. Olav gikk ut og sa til fylkespolitikerne at hvis de ikke fikk mer penger, så ville de slutte med all elektiv virksomhet på St. Olav det året. Vi hadde noen utfordringer i det å styre økonomi, og styre ventetid og ventelister, og så var nok mye av det her kontrollsystemet som kom, og produksjonssystemet som ble satt inn, at du ble på en måte lønnet etter produktivitet, et resultat av en helsetjeneste som strevde. Og så skal jeg ta og kommentere det her litt etterpå. Dette bildet, dette er en av mine favoritter, dere har sikkert sett det, det står i Nasjonal helse- og sykehusplan, men dette er plukket ut vår region. I min forrige jobb så dro jeg jo rundt og viste Nord-Trøndelag på et sånt kart om hvordan fedmeutviklingen var. Men dette er ikke fedmeutviklingen, dette er aldersutviklingen i regionen. I 2016 så ser du, hvis det er den mørkeste fargen her, så er mer enn 25% av befolkningen over 67 år. Og vi ser i Nord-Trøndelag så begynner det å bli mørkt. Det begynner å bli en del kommuner som har over 25% over 67 år. Så kan dere si at 67 år er jo ingen alder. Ja, men du får bruke helsetjenester dobbelt så mye som en 40-åring, og du er stort sett ikke i arbeid. Hvis vi beveger oss 15 år frem i tid, eller 14 år frem i tid, til 2030, så ser det sånn ut. Vi er ferd med å få en alderssammensetning som er utrolig på den ene siden med ganske mye gamle folk. Det betyr jo at de unge, også i Nord-Trøndelag, ønsker å bo og sitte på solsiden, eller dra til Grünerløkka, og ønsker ikke å bo ute i distriktene. Dette blir en utfordring. Jeg har vært i fylkesutvalget i Møre og Romsdal i Sør-Trøndelag, og fylkesrådet i Nord-Trøndelag, og hvis det her, og det slår meg litt, også politikere, når de får se det kartet her, så ser de at, oi, we have a problem. Sant? Det er en utfordring. Og derfor så tror jeg at hvis vi skal, jeg snakker meg alltid varm, vet du, hvis vi skal klare å på en måte møte den utfordringen, fordi at hvis vi skal møte den endringen i alderssammensetning, og gjøre ting sånn som vi gjør i dag, så trenger vi 25% flere helsearbeidere i Midt-Norge. Og jeg tror vi er enige om det, å rekruttere 25% flere helsearbeidere til Nord-Trøndelag, er ikke nødvendigvis en enkel ting. Og skal dere rekruttere 25% flere helsearbeidere til Nord-Trøndelag, så tror jeg også at dere vil rekruttere helsearbeidere fra land, som egentlig trenger dem mye mer enn Nord-Trøndelag. Så det som egentlig er poenget med det, vi er nødt til å gjøre ting på en ny måte. Og jeg har snakket om
Inge Krokan ikke bare en vei I Trondheim, han var fra Oppdal. Han skrev en bok som heter Store hamskift I bondesamfunnet på 1940-tallet. Jeg har omdøpt det til det store hamskiftet I helsetjenesten. Jeg tror at I løpet av de neste 10 årene så vi nødt til å endre helsetjenesten og spesialisthelsetjenesten ganske fullstendig. Vi nødt til å finne nye løsninger på mye. Og så det mye som skjer internasjonalt, så ikke vi går I fella som Kodak gjorde. Når det store hamskiftet kom med digitale kamera, så satt de igjen med film, og så gikk en av verdens sterkeste merkevarer I dag helt utrydda. Og noe som helt overbevist om, at vi nødt til å begynne å få til en helhetlig helsetjeneste. Vi nødt til å se spesialisthelsetjeneste og primærhelsetjeneste sammen. Før vi gjør det, så klarer vi ikke å møte den utfordringen vi står overfor. Og det tror jeg pasientenes helsetjeneste. Og så jeg ganske ambisiøs på enkelte områder. Jeg tror ikke at jeg får flyttet kommunehelsetjenesten og spesialisthelsetjenesten nødvendigvis I samme forvaltningsnivå. Men jeg tror det kan gjøres mange ting uten å måtte gjøre det. Og da kan man se litt I utlandet. Dette et litt spesielt Ribera Salud. Det sikkert lest om det I Dagens Medisin. Det egentlig et privat firma som ble startet nede I Valencia-området, for de klarte ikke å drive helsetjenesten sin. Og så outsourcer de hele spesialisthelsetjenesten til et privat firma. Og så sier de at dere skal drive spesialisthelsetjeneste for betydelig lavere kostnader enn ellers I Spania, men de skal ha samme kvalitet. Og så kom de tilbake etter få år, og så var de ferdig med å brekke ryggen og gå konkurs, for det gikk ikke. Det var helt umulig. Så sa de, men vi vil gjerne gjøre et forsøk på å ta inn fastleger, altså allmennpraktikere, kommunehelsetjeneste, inngå kontrakter, slik at vi får ta ansvaret for hele helsetjenesten I denne regionen. Og I det øyeblikket de gjorde det, så begynte det å snu. De sendte på en måte sykehusleger ut I primærhelsetjenesten, så de satte primærhelsetjenesten I front, og det skulle lønne seg også økonomisk å holde befolkningen frisk og redusere forverring hos de som hadde kronisk sykdom. Så det var et poeng å holde kronikere ut av sykehusene ved at hele spesialisthelsetjenesten beveger seg ut til pasientene. Og på den måten så har de klart å faktisk gi utbytte til eierne. De får lov å ta ut 7,5%, og de har drevet 20% billigere enn annen helsetjeneste I Spania. Dette ikke et forsvar for privat helsetjeneste, for jeg tror ikke det det handler om. Jeg tror det handler om å se kommunehelsetjeneste, fastleger og spesialisthelsetjeneste I sammenheng. Jeg tror det det som på en måte budskapet. Og her skjer det noe veldig mye sånn internasjonalt. Her det 8 områder hvor som et firma sa at det disse 8 områdene man jobber med. Altså man verdibasert finansiering. I USA, Medicare I USA har jobbet mye med det. I stedet for å få betalt for prosedyrer du gjør, altså det være å skifte en hofte, så får du betalt for pasientforløpet. Og hvis du da kommer ut og har et pasientforløp som mindre enn det som gjennomsnittet, så får du beholde de pengene. Så de har en sånn, det interesse for de ortopediske kirurgene I USA å bidra til at pasienten også får et bra opphold etter kirurgi. Altså at man ser til at det går bra med pasienten I forløpet. Det finnes mange sånne, nå skal det sies at USA har neste helseministeren I USA ortoped og har vært veldig imot dette systemet, så vi får nå se. Men det finnes ulike, jeg skal ikke gå inn på alle, men vi må bli mer spesifikke på hvordan vi nærmer oss. Og dette en av de måtene, ulike pasientpopulasjoner, ulik tilnærming. Her ser vi high risk patients, det var jeg snakket om I sted, som bruker 50% av ressursene. Hvordan nærmer vi oss den gruppa? Kan vi gi dem et bedre pasientforløp? Så vet vi at det gruppe under, det de kronikerne som enda ikke blitt storforbrukere I spesialisthelsetjenesten. Hvordan kan du møte den befolkningen før den blir storforbrukere? Kan du gjøre en innsats som mot de? Og selvfølgelig, størsteparten av befolkningen jo frisk og rask og har noen småplager. Hvordan gir vi dem et tilbud som tilpasset på en måte deres behov? Og da snakker jeg I stedet om det med å ha det new public management. Jeg har ingen problem med å si at hvis du bare tenker new public management, så vil du ikke kunne løse oppgavene. Men jeg tror du må ha 2 perspektiv. Vi har behov for økonomisk styring, vi har behov for å registrere ting, men vi har også behov for den
motivasjon og profesjonens drive på en måte å jobbe med kvalitet og ikke alltid bare tenke på penger og produktivitet og antall operasjoner. Og det en professor Irgens på NTNU, han snakket om at man må ha to, man må bruke begge øynene, man må ha med seg begge perspektivene. For hvis du bare har det ene perspektivet, så vil du ikke lykkes. Verdibasert finansiering, jeg har sagt at jeg kunne godt tenke meg i Midt-Norge at vi begynte å teste ut en annen finansieringsordning, hvor vi ser heller på output av pasientbehandling enn på antall operasjoner vi gjør innenfor en diagnose. Danskene har begynt å teste ut i sine fem helseregioner, og så er det noe sånn, vil sikkert dere si, ja, hvordan gjør du det? Jo, det foregår masse forsøk med det. Det er ganske motiverende for helsepersonell å flytte fokuset over til kvaliteten på det man gjør, i stedet for nødvendigvis bare å telle på DRG-poeng på det du gjør av input. Optimale pasientforløp, en helhetlig helsetjeneste. Det tror jeg, hvis vi klarer å få med begge de to perspektivene også i Nord-Trøndelag, så tror jeg vi kan klare å møte de utfordringene som vi står overfor i denne regionen. Og da må vi se på finansieringsmodellen. Så på mandag så kommer jeg, så skal jeg spørre helseministeren, for da skal vi ha et sånt vårmøte for vi som er ledere mot helse- og omsorgsdepartementet. Går det an å begynne å teste ut alternative finansieringsmodeller i norsk helsetjeneste, sånn som de har begynt med i Danmark, og sånn som de har gjort i USA og i en del andre plasser. Det kunne vært kjempespennende. Fordi det man ser når man begynner å teste ut sånn, er at kostnadene går ned, det er greit, men kvaliteten av pasientbehandlingen går opp. Og så tror jeg det som er det viktigste for oss, er at vi får en bærekraftig helsetjeneste og har en god kvalitet. Og så er det siste bildet. Har jeg gått over all tid nå, eller? Nei, det går, ja. Tre minutter, ingen spørsmål. Hæ? Dette er den nigerianske telefonselleren, vet du. Lurer dere. Vi har jo vedtatt en ny strategi i Helse Midt-Norge. Dere har sikkert sett den. Dere har kanskje også sett at jeg har prøvd å presentere den på en heistur. For det var litt av poenget mitt, var at hvis du har en strategi, så skal den være så kortfattet at du skal kunne presentere den i løpet av en heistur. Og så innså jeg at jeg måtte ned på Scandic Lerkendal på 21 etasjer for å rekke å si de fire hovedpunktene. Men jeg tror jeg skal overlate det til å lese, men jeg tror at de målene vi har satt oss her, som selvfølgelig er bare overordnet mål, det må fylles ut, og vi har skrevet masse tekst, og det finnes et dokument som beskriver dette nærmere. Men helt klart, det å rekruttere, utvikle og beholde kompetent personell, altså den viktigste kapitalen vi har er jo de ansatte. Hvordan skal vi sikre og utvikle de fremover? Det blir ekstremt viktig. Og vi må gjøre det bedre enn de andre helseregionene, for vi vil også sikre at vi får vår del av de. Vi er gode lagspillere, det går litt på å se primærhelsetjeneste og spesialisthelsetjeneste sammen. Kunnskap og teknologi for en bedre helse. Vi har NTNU, altså vi har Norges teknologiske universitet midt iblant oss. Helsetjenesten kommer til å bli robotisert, det blir kunstig intelligens. Det er masse som skjer fremover. Vi er nødt til å være i front. Og så er det at vi skaper pasientenes helsetjeneste som er det viktigste. Hvordan gir vi pasientene våre i Nord-Trøndelag og i Midt-Norge en utrolig god og fremragende helsetjeneste? Takk. Det tror jeg må være nok. Det ble, ja.